Stakkars Bernt Hulsker, hans snorking skaper problemer inne på brakkene på Kompani Lauritzen. Bare se på dette. Snorkinga di? Det var alle svingene, det var det sykeste jeg har hørt. Ja, men det der er et problem faktisk jeg må ta tak i. For når det dundrer og slår, og du vet, så gamle tyske brakken holder jo på å gå i fillebiter når jeg virkelig var sliten der etter en lang økt. Det villeste jeg har vært på lenge. Ja, den snorkinga kom ikke før på. Jeg somnet ikke det hele tatt, jeg før. Men så kom det, var veldig fascinerende å høre på. Får jo dårlig samvittighet, vet du. Når han ville jo vente med å sove til alle hadde fått sove først. Jeg hørte alle liksom kom til søvn. Da kunne jeg liksom roe meg ned. På tiden hvor det gikk over fra snorking til mer sånn bare sånn skrikelyd. Det var jo, vi fikk jo et eget rom til slutt. Etter mye søknader og litt sånn forskjellig til befal, så fikk jeg et eget rom da. På grunn av snorkinga. Jeg får jo også veldig vondt av 5T1. Men da begynte jeg faktisk å hylgråte midt på natten. Vi er i et militært regime, så vi kommer garantert ikke til å få lov til å endre på noe eller bytte rom eller noe. Inne på oppholdsrommet så fikk jeg en madrass jeg kunne sove der, og det var jo helt fantastisk. Jeg ligger alene på rom.